mine på medieprosesser. Og jeg kan røpe så mye som at selv om vi var 12 personer som jobbet 12 timer i går, så er det fortsatt en floke. Så hvem er vi? Jo, vi er etter alle nivåer i kommunen. Etat, byrådsavdeling, bydel, til og med bystyresekretariat. Så det var jo en drømmegruppe som satt sammen og jobbet med denne problemstillingen i hele går. Hele kommunen har behov for digitale verktøy for medvirkning og innbyggerinvolvering. Men rådhuset klarer ikke å få på plass en løsning fordi ingen eier medvirkning. Alle byrådsavdelingene mener en annen byrådsavdeling har ansvar. Floken handler muligens om to ting. 1. Hvordan løse et problem som kommer nedenfra innbyggere og ansatte, og ikke overfra politikere i et system som dette? 2. Hvordan løse et problem som ikke lar seg løse av én byrådsavdeling, når vi mangler virkemidler, system og strukturer for samarbeid på tvers? Å jobbe med medvirkning kan føles både ensomt og krevende. Bare det å håndtere medvirkningsdata er som å sitte med 40 kasser Lego som vi aldri får sortert, og langt mindre vite noe med. Og det til tross for at de fleste mener medvirkning er viktig og bra. Alle eier det, så er det egentlig ingen som eier det. Og det vi ser, ikke sant, at alle disse utfordringene her, alt det som vi ser, hvem er mottaksapparatet for det? Hvem er det som skal, hvem kan vi på en måte fortelle om disse problemene? Hvem kan svare på spørsmålene? Hvem kan ta avgjørelsen om nå skal vi komme videre? Anne Marte sa at det føles som vi sitter med masse julepynt, men vi har ikke noe tre. Så derfor må vi få etablert et fagmiljø og bygge opp under et engasjert fagformidlerne som vi har rundt omkring på ulike nivåer. Og så sørge for at de får lov å møtes hjemlig og diskutere ting. For viktige og gode sparringspartnerne er helt avgjørende for å lage en ny fortjeneste. Koordinere, skape bevissthet, bygge nettverk, det er første steg. Vi føler at vi har begynt litt mer i dag, men det er et godt skritt fram. Og her tenker vi, her må vi tenke i 5-års, 7-års, 4-års perspektiv på hvordan vi skal komme oss til steget på sikt. Ja. Ei kommune, vi vil ha verktøy så folk gjenkjenner, så forstår det, åja, dette er Oslo kommune, dette har vi gjort før, så vi ikke får 15 bydeler med 15 forskjellige verktøy for å kunne melde inn noe i en park, eller det samme for. Det her tenker jeg så mye på. Ja, liksom bare. Og det, jeg fikk en sånn aha-opplevelse, spesielt når vi jobber mye med statsbygg, arkitekter og byplan, og det er jeg opplever at tjenestedesignere og arkitekter snakker litt forbi hverandre av og til, fordi vi har medvirkning for verdiskaping, ikke sant? Fordi vi ikke tør å gjøre noe annet. Vi utvikler en tjeneste som skal treffe et behov, så det er ikke vi bare gjør det. Ja. Og så er det det demokratiske prinsippet, som er at det er en rettighet. Og kanskje kan det være nyttig at dere liksom skiller mellom det også her, fordi at når dere sier skal være en foregangskommune, jeg tenker dere har masse tjenester, jobber med innovasjon, dere er det, ikke sant? Det er mye medvirkning. Men så er det kanskje de der store planene og innspill der. Og så er det den tredje versjonen som er liksom medbestemmelse i helsetjenesten, liksom unngå tvang, altså den. Ja. Så vi opplever veldig mange ganger at det kunne vært litt interessant, fordi du sier jo nivåer, men også kanskje forskjellige ting. En av grunnene til at vi i Oslo kommune driver med medvirkning er at vi skal skaffe innsikt som gir politikerne og ansatte et godt grunnlag for å utvikle gode tjenester. Men så ligger det, er det, i og med at vi ikke har da en innsiktsbank, vi har ikke et sted å samle det, så ligger det litt her og litt der. Det er også en av grunnen til at vi spør de samme innbyggerne om igjen, og om igjen, og om igjen, og de sier da at vi spurte om det for uke. For at ja, innsikt er ferskvare, men ikke fra uke til uke. Igjen en veldig stor og viktig problemstilling. Jeg skjønner godt at dere jobbet 12 timer i går og ikke følte at dere kom så langt. For dere gaper jo over veldig mye. Det er egentlig all vår kontakt med de 700 000 innbyggerne som bor i Oslo. På alle nivåer, i alle saker, fra samfunnsdelen i kommuneplanen som ingen vet om i utgangspunktet, og ned til sånne småting, hvor du kanskje snakker med tre stykker som er representative for en liten tjeneste, og så lager de det bare. Jeg liker veldig godt at dere snakker om nettverk. Det at dere rett og slett sier vi må etablere nettverk med folk som er flinke på medvirkning, og som kan dele erfaring fra gode medvirkningsprosesser, slik at vi kan kopiere de og gjøre mer av det som vi ser virker. Kanskje skal vi bruke verktøy,
Men det mange andre ting vi skal verktøy, vi skal bruke en digital verktøy her altså. Ja, precis som jeg. En ting, når det store mengder data, altså dette, her finnes det KI-verktøy som kan bistå med analyser og sånn at dere får utnyttet de dataene på en god måte. Igjen så vil jeg også si, det noen som har lykkes med dette før? Det det helt sikkert. Danmark kjente dere. Nå Skilde kommune, de har gjort mye bra her. Jeg har noen takk for deg, så dere kunne også, jeg kunne bistå med å koble dere med dem, som har gjort veldig mye bra på dette. Ja, altså i 2-3 uker i arbeidstid for 4-5 ansatte til sammen kanskje da, i hver virksomhet, pluss den kostnaden som for hvert vårt abonnement da, på en sånn type hyllevareløsning. Mm. Så hvis den hadde vært sentral, så hadde vi spart veldig mye penger og ressurser. Ja, det ingen andre kommuner i Norge som når oss til knærne når det gjelder penger. Nei. Vi har mye mer penger, mye mer flinke folk enn noen andre kommuner i Norge. Det ikke problemet. Om dette, hvor søkemarkskjema, og så videre. Så hvordan kan vi løse dette for å gjøre det enklere å være arrangør i vår hovedstad? Når det gjelder tillatelser, så det ganske mye man må søke om. I hvert fall nå snakker vi om utendørsarrangementet hvor det snakker. Man skal ha et sted av arrangementet sitt, leie av grunn. Bare der, det kommer litt tilbake til. Byforvaltningen, rådhusets forvaltningstjeneste, Reiles rådhusplassen, Oslo Havn, leier ut handelsplassen her. 15 bydeler leier ut grunn. Vi har statlige forvaltere, vi har private forvaltere, og vi har ulike forvaltere på samme arrangementsområde. Her bare illustrerer det sånn etter hvert på alt man skal forholde seg til. I tillegg til det så har vi jo da lite litt sånn kiloene våre. Hvis man skal planere et sted av Oslo kommune i dag, så finnes det sånn tre ulike portaler. Og hvordan kan vi løse det her, gjøre dette litt bedre? Sånn at da ser vi for oss at jeg som arrangør har planer for mitt arrangement. Jeg går kanskje på Google for å søke hvor jeg kan ha dette arrangementet. Og at jeg da får en vei inn til Oslo kommune sine nettsider. Enten så vet jo jeg hvor jeg vil ha arrangementet mitt. For eksempel så er jeg bestemt på at vi vil være i Tøyenparken, sånn at det viktig for meg. Eller så kan det være at jeg har masse planer for arrangementet mitt og trenger hjelp til å finne et egnet sted og gjennomføre det. Ja, så vi har også prøvd å skissere en reiseprototype av hvordan ser hvilket sted passer best til mine ønsker. For eksempel Tøyenparken. En beskrivelse av stedet, hvor vi har samlet informasjon om stedet, og der vi inspirert av byleier.no, som byleier.no sitt system, hvor man kan sende en søknad, og søknaden også en felles søknad, hvor du velger hvilke installasjoner og tidligere. Da er Sander litt mer de som tenker hele kommunen, det er kjempefint at vi lager denne søknadsportalen. Det helt supert, og den ser utrolig bra ut. Men hvorfor får de oppdrag å bare lage det for seg? Ikke sant? Hvorfor skal de få en bestilling ovenifra, så la dette for alle som leier ut av alle kommunen? Så hvorfor skal arrangøren måtte gå så mange steder og ha så mange forskjellige skjemaer? Så den der én vei inn i kommunen er jo mangla her. Jeg er veldig imponert over hvor langt vi har kommet. Og så liksom, den der bildet med menneskene, det kunne jeg samlet litt da. Mer sånn, vi alle har jo vært på arrangementet, vi har jo vært på enda og sånn. Men liksom de bildene og sånn, er liksom det siste som jeg tenker hadde løftet enda mer. Og så jeg bare skyter inn der. Vi har jobbet nå i
startup med en kommune, Fredrikstad kommune, som ønsker å bli en arrangørvennlig by. Og de jobber akkurat med den problemstillingen her, som de har lyst ut i markedet. Der jobber vi nå med et oppstartsselskap. Så vi må snakke sammen, og så skal dere med Fredrikstad kommune, for de har gjort ganske mye bra her. Og så en annen ting, jeg savner litt, kanskje å høre litt mer om brukerboden her. Hva er de egentlig brukerbodene? Det er sikkert noen superbrukere, noen som, som lykkes veldig godt med å gjennomføre søknader. Kanskje det er noen som ikke lykkes så godt. Kanskje man kunne høste noen erfaringer der? Dette er liksom enda viktigst for de som ikke er superbrukere. Dette er liksom enda viktigst for de som er frivillige arrangører og har en fast jobb på dagtid og må sitte med dette klokken på kvelden. Man går til for eksempel København, Stockholm, som vi nå begynner å samarbeide mer og mer med på andre sektorer. Fordi jo, all er jo til Fredrikstad, og man kan få til, men den er så liten i forhold til kompleksiteten her. I Oslo har vi 15 kommuner, så det å tenke kompleksiteten. Og så er, hva er et arrangement? Nå er det liksom, jo, det er Øya-festivalen, og det er 60-årsdagen i parken og sånn. Men når Sian skal demonstrere, og du begynner å få opp alle disse andre problemstillingene, jeg okkuperer gater, altså de andre type arrangementer som er spontane, impulsive. Nå har vi hatt masse om Gaza, demonstrasjoner, konfrontasjoner, Israel. Altså, de skal også ha tillatelse. Og at, hva er arrangementet? At ikke det blir fokusert for mye på at dette er bare fest og moro. Her i dag så er det jo ikke sånn at det fungerer. Altså man klarer, egentlig så er det mye vanskeligere å håndtere det sånn som det er i dag, hvor det er helt fragmentert. Man vet jo kanskje ikke om den samme søknaden man svarer på i de ulike etatene, ikke sant? Så det vil jo være mye bedre at det blir koordinert, og at man får en felles forståelse av at dette er det man søker på, hvordan påvirker det de ulike områdene. Så jeg tenker det er et veldig godt utgangspunkt for å faktisk også ivareta det. Men spørsmålet går egentlig på, har du identifisert sponsoren her? Dere snakker om at EBI og Planeby må gjøre det, Uke og Origo må gjøre det, Byrådet må gjøre det. Det er veldig mange dere mener må gjøre mange ting her nå for at dette skal realiseres. Har dere ser dere for at vi har en sponsor? Så vi tror, at, det kan hende vi kaster veldig til her, men vi tror at det handler om beslutningstakere som må kreve og bør kreve virkelig og så finansiere på en måte som gjør at vi tvinger til å samarbeide, til å jobbe sammen, til å ja. Ha, til å gjøre. Sitter du for eksempel som rådmann, da har du makt og myndighet, bare effektuer. Her i vårt parlamentariske styringssystem har du ikke det, fordi du har disse ulike byrådene, ulike kommunaldirektørene, som jo er helt autonome, og de snakker ikke nødvendigvis på den tvers. Så det å forankre, det så jo dere hadde en forankring opp arbeidsgruppa opp, helt opp til byrådet, det tror jeg er veldig smart, slik at du får det forankret politisk og får gå, for det er først da det liksom det må gjøres. For det vi jobber ikke på tvers i Oslo kommune, med mindre det blir åpenbart gevinster for oss. Birgitte, Ellen, Inger Linde og Espen fra skolehelsetjenesten i Byen Gamle Oslo. Så har det vært Nina fra Oslo skolen. Fra Forum for tjenestedesign så har det vært Tom, Cecilie, Martine og meg, Andreas, som har blitt godt ledet og ivaretatt av Heidi og Nancy. Hva så vi her? Hva skjedde her? Det var en av de første gangene jeg var på nasjonalrommet på skolen. Jeg er jo da helsesykepleier. Jeg kom dit, det var ikke så mange som kjente meg. Og jeg kjente ikke kulturen enda, og visste ikke helt hvor jeg skulle gjøre meg. Jeg tenkte at det her var det bare ikke å slå ned og klare å ta opp og bli kjent med folk. Men man kom til en kultur, og ja, der snakket jeg skikkelig så lasten, at det var masse plasser. Skolens
kjenner ikke skolehelsetjenesten godt nok. Skolehelsetjenesten kobles dermed ikke på til riktig tid, og det kan føre til at elevene ikke får den hjelpen de har krav på. Så konkretiserte vi det i en problemstilling som lød, hvordan kan vi vise hva skolehelsetjenesten kan bidra med, slik at skolens ansatte vet hvordan og når de kan bruke det. Vi har laget et konsept som vi har kalt, dette har vi diskutert helt opp til i går kveld, hva det skulle hete, men jakten på skolehelsa. Og tanken er da at for å sørge for at de ansatte på skolen blir bedre kjent med hva helsesykepleier og skolehelsetjenesten kan tilby, for at terskelen for å koble på tidlig, og få den der personlige kjemien blir lavere, så ser vi for oss at vi kan plassere ut på skolen der vi lærerne ferdes, steder de oppsøker ofte, enten ned på kaffemaskinen, på toalettdøren, i trappoppgangen, QR-koder som lokker de ansatte til å lære mer om skolehelsetjenesten. Ja, vi tenkte vi skulle ta en liten demonstrasjon. Så jeg er lærer Lise i dag. Som alle lærere så er jeg også et menneske, og må på do av og til. Så på vei til do, så ser jeg på døra. Oi! Helsesykepleier hjelper deg, informerer, spør. Bli med på jakten. Klart jeg må det! Jeg skanner QR-koden som dere ser her. Trykker på lenken. Og så blir det litt mer alvor. For helsesykepleier spør. Hvor mange i en vanlig skoleklasse på 30 elever opplever vold hjemme? Kjære panel. To. Det var feil. Ja, i gjennomsnitt 4 barn i hver klasse opplever vold hjemme. Og ikke minst så må vi ha skolen som samarbeidspartner. Det er utrolig viktig å ha de med, at de forstår løsningen, og at de har lyst til å ville bruke den. QR-koder er overalt. Det er et lavterskel, det er på matvarer, det er butikker, og det er liksom, uansett hva du skal for noe på et museum, så får du en QR-kode for å lære noe mer. Da har vi, så må jeg se om jeg klarer det her. Så hei! Jeg aner ikke at det var så mange barn som skjønte på oss. Har du lyst til QR-koden? Ja, den var så bra! Det er kjempedeilig, vi skjønner akkurat hva dere, hvor dere vil. Og jeg synes også at dere har klart å lage et godt forslag til en ganske enkel løsning på et veldig stort problem. Og dere har tenkt på, i stedet for at man liksom skal være fornærmet over hvorfor samarbeider ikke de med meg, så tenker jeg at hva kan jeg gjøre for å gjøre meg tilgjengelig? Jeg likte formen veldig godt. Liksom. Sett meg med en gang inn i situasjonen, du forstår det så fort. Jeg jobbet selv et år på en skole med helsesykepleier, og jeg kjente meg helt igjen i liksom, situasjonen. Og det er så fascinerende dette med hvordan organisasjonskartet, og hvordan man har rigget ting, liksom helt ned på skolen i de fysiske rommene hvor elevene oppholder seg. De forholder seg da til disse organisasjonskartene på en måte. Men de opplever jo ikke, hva skal jeg si, de forholder seg jo ikke til hvordan dette er organisert. De vil jo egentlig bare møte en sammenhengende tjeneste. Så det er utrolig morsomt at dere griper tak i det. Men det er jo kjempespennende å høre det, og helt enig i det som her. Og det som også er så fint, dette er jo så overførbart til andre, ikke sant? Andre relasjoner mellom barnevern, politi, barnevern, skole, gjennom alle disse her. Et lite problemstilling, det er jo at her er det alltid en avsender og en mottaker. Og dere er jo veldig keen på at dette er, ikke sant? Dere er avsenderen til det. Og når dette skal videreutvikles, ta med lærerne inn i den, slik at dere driver litt sånn agil tilpassning, glidende oppover i systemet. Og dette er jo et sånt kjempesmart som kan utvikles også til elevene. For det er jo mange elever som ikke vet det. Når vi startet Andreas helsestasjon for gutter,
så var det jo i erkjennelsen av at helsestasjonen for ungdom hadde 80-90% jenter. Gutta kom ikke. Når vi endelig startet helsestasjonen for gutter, med mannlige leger, mannlige helsesykepleier og mannlige psykolog, så kom jo gutta. Da kom de masse. Og vi som hadde installert sånn der godtebutikk, holdt jeg på å si, i starten, sånn som i butikkene, med kondomer i alle farger og smaker og størrelser, gutta gikk bare rett forbi, og gikk rett inn og begynte å snakke om eksistensielle utfordringer. Hvorfor hadde de ikke gjort det med helsesykepleier? Ikke sant? Det så her er det jo kjempeutviklingspotensialet til disse QR-kodene inn til elevene også. Eller folk som satt i en prosjektstilling, sånn som Siri. Hvor skal jeg starte?
Så man har på en måte ikke den der anskaffelsesbakgrunnen, hvordan man vet hvordan man bestiller på disse kjøpsavtalene, eller gjennomfører en minikonkurranse. Og så har man heller ikke denne design- og håndverksfaglige bakgrunnen. For det å bruke denne avtalen, den krever litt mer liksom, materialforståelse, og det har jo ikke vi på en måte hver enkelt i kommunen. Så det litt vanskelig å definere det behovet vi har. Så dette var noen av de utfordringene som jeg kom frem til etter å ha snakket litt rundt i kommunen. Så umodent marked og umodne bestillere. Det er manglende bevissthet og informasjon om avtalen. Men kanskje et av liksom de store punktene er når du først liksom skal gå i gang med å bruke denne avtalen, så er det et ganske stort forbruksarbeid som du må gjennom i forhold til det å bare klikke deg inn og kjøpe noe nytt. Det er uvisshet på pris og oppfattelse av at det er dyrt. Ingen anelse om tidsperspektiv, som er viktig når du skal gå inn og lage et flytteprosjekt. Uvisshet om hva som kan bli utført, og veldig uoversiktlig hva leverandørene faktisk kan gjøre. Lite generell bestillerkompetanse, ingen material og møbelkompetanse. Og litt mer spesifikt, skille mellom liten og stor avtale forvirrer, og skaper vanskeligheter og terskler allerede fra start. Og også, det er veldig mange leverandører på avtalen, som også er uoversiktlig. Hvor starter man? Ja, så vi kommer jo hit for å se på hvordan vi kan få en løsning på det her. Og det kom jo egentlig mange andre gode forslag også som vi valgte bort, men vi likte å ha det med som sånn honorable mentions. Men over til den endelige løsningen som vi kom fram til. Vi tenkte at vi skal lage en verktøykasse til bærekraftig møbelforbruk, som inkluderer tre konsepter. Den skal bistå med veiledning på planleggingsprosessen. Her har jo Andrea snakket med flere bestillere som har faktisk brukt avtalene, vært i en flytteprosess. Vi i UKE har erfaring med disse avtalene og det å prioritere ombruk gjennom vår egen reorganiseringsprosess med free seating. Så det her kan jo utvikles til en standard veileder, og hvordan planlegge for ombruk. Informasjon om hvordan avtalene kan brukes, sånn at man faktisk får en idé av hva som kan gjøres for den som ikke har noen forhåndskompetanse. Og så det siste, som ikke nødvendigvis er helt veileder, men mer digital eller ny type tjeneste, men det er å utvikle og ha et anbudstorg. Så vi tenker at vi burde kunne bruke det mer til nudging-formål. Så når man kommer inn på anskaffelser, samkjøpsavtaler og skal inn på møbler og inventar, første du møter er da en melding om at vi har utviklet en digital, eller en verktøykasse da, til bærekraftige møbler, med en video fra Erika Solberg om det arbeidet som har blitt gjort, og hvordan du kan sikre mer ombruk da, fremfor å kjøpe eller lette på behov gjennom nykjøp. Trenger den inspirasjonsbanken, sånn at man kan faktisk se hva som kan gjøres på avtalene, hva som har blitt gjort før, og også kanskje noen forslag fra leverandørene. Så er det planleggingsveilederen i forhold til hvordan du prosjekterer for ombruk, det er før du i det hele tatt skal begynne å ta i bruk noen avtaler, hva du burde egentlig tenke på, hva slags tidshorisont du trenger og sånn. Så en bestillerveileder, hvordan beskriver du behovet ditt, hvordan legger du ting ut på anbud, hvordan gjennomfører du min konkurranse. Og så en lenke til anbudsplattformen. Når du vet hva du trenger, vet hvordan du skal beskrive behovet ditt, så kan du teste ut for å finne ut hva prisen er der. Og så er bare en liste over alle relevante avtaler som kanskje du trenger, inklusivt avtaler for redesign og reparasjon av møbler. Så litt eksempel på inspirasjonsbanken da. Noen bilder av hvordan bordene i uke var før, og hvordan de ble etter, nå blir lakkert. Også noen tekst med eksempler. Her har vi planleggingssiden. Starter med hvordan få forankring, det er nødvendigheten av å kartlegge inventar, hvis du ikke har kartlagt hva du har, hva som kan ombrukes sånn som det er, hva som kan ombrukes gjennom reparasjon eller redesign, så blir det veldig vanskelig å egentlig benytte seg av de andre avtalene. Behov, skriver anbud, gjennomfører min konkurranse. Og så lys ut på anbudsorget. Du har kartlagt inventaret ditt,
du har fått veileder på å beskrive behovet ditt. Nå vet du hvor mange stoler du har. Disse det tror du du kan redesigne. Her skal du få pris. Det slo meg at, at det alltid en del sånne prosjekter på gang I Oslo kommune. Mm. Og alle, sånn som bydel Sankthanshaugen, starter opp helt på bar mark uten penger og skal bare gjøre. Det hadde vært så deilig å kunne snakke med noen som har gjort dette før, og som kan fortelle deg at det ikke like enkelt å velge den rette veien som bare å kjøpe. Mm. Men det kanskje mye bedre for både for Oslo kommune som innkjøper og for med tanke på bærekraft. Så jeg tenker det å koble den veiledningsfunksjonen det å lage det nettverket med de folka som akkurat den samme situasjonen. Nå har Uke akkurat gjort dette. Vi startet jo også litt opp alene. For det ikke noe sted I Oslo kommune som du kan henvende deg til, og som har gjort dette før, og som kan skaffe en prosjektleder som har gjort alle disse store prosessene mange ganger. Jeg må bare si at Sankthanshaugen gjorde jo en stor flytteprosess bare for noen få år tilbake. Men mye har endret seg på få år, ikke sant? Så det noe med at ting endrer seg så fort også. Altså, bærekraft jo kommet... Altså, mye mer frem I lyset nå enn bare for et par år siden. Men vi snakket jo absolutt om dette her, at jeg har jo behov for å ringe noen, eller kontakte noen, eller gå på besøk til noen, eller se noe konkret. Men det tror jeg også da, at mange virksomheter I Oslo kommune flinkere til nå kanskje enn før. Jeg tror jeg bare støtter Bjørn I det her med å se på erfaringsbank og det å kunne få litt flere å kommunisere på, så det en lenke til. Det at nå det jo ganske mange som flytter på seg og flytter inn I nye hus og så videre, at dette alene, det kan ikke stå helt alene uten at du tenker hva slags type organisasjon skal du ha fremover. Fordi hva slags møbler du velger, hva du har, det henger også med hvordan Oslo kommune utvikler seg I en tid hvor befolkningens behov endrer seg, hva slags møbler skal du ha. Så det er ganske kompleks det å nettopp da ha en erfaringsbank og diskutere med. For det er ikke bare free seating og clean desk når du skal bygge opp nye kontorer, det vet vi som har gjort det noen ganger. Men så det synes jeg litt magisk ved det som skjer her akkurat nå, at dere ikke bare en gruppe mennesker som har tatt for dere problemstilling og prøvd å sette dere inn I brukerbehov og prøvd å forstå hva mulighetsrommet Dere I tjenesten, dere har brukeren, altså synes jeg veldig fint at dere har klart, og så har dere lederen, ikke sant? Så dere så klart, og hva kan vi bruke dette rommet til for å få til så mye som mulig, hvordan kan vi formidle kjempefin måte dere formidler liksom hva du står I og det du tenker I den prosessen. Og så for meg utenforstående, så det kan dere bruke uke og liksom, så det kan man liksom litt huske at det veldig sånn intro, eller hva jeg skal si, litt internt da. Fordi også når dere har rollespill, så blir jeg også litt usikker på, det sant det du sier, eller later du nå sånn at du... Ja, det ikke også på det. Tvers av virksomhetene våre I kommunen, som da
til slutt skal gagne innbyggerne. Og så tror vi jo også at dette bedre bruk av skattepenger, når man ikke sitter hver for seg og gjør akkurat det samme overalt. Så for oss så dette et bidrag inn i både bedre innbyggertjenester og bedre bruk av skattepenger.